Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevins naboserie. Hoi hoi. Hello. Hei på deg. Jaså. Hvordan er det med deg i dag? Du står her, du. Nei, det greit med meg. Ja. Det det med meg, selv om vi hadde problemer her. Ja, det var mildt sagt nesten farlig det der. Ja, så den... Den helga her, den har vært spesiell. Men, nå er det jo slik da at Eon Kevin måtte jo stikke da. Det så ekkelt ut, for du mistet hugget ditt. Åja. Så det som har vært at vi har fått lov til å komme inn i huset her, fordi at vi har jo sagt at vi skal ha det. Så dette her er vel, altså det er ikke vårt enda da. Dere ser garantert pengatten øverst i høyre hjørne. Det endrer seg. Og så er det det at vi må få fiksa ferdig med den gården vi nettopp flyttet ifra, da. Fordi at der står jo alle pengene våre. Så det må fiksas opp i ordentlig med en gang. Og det er vel noe vi slipper å reise ned og fikse denne gangen her, da. Fordi at vi skulle vel bare møte noen på et kontor, og så skulle de ta over papir og styr og stel. Var det ikke lekk? Jo. Så det er noe vi skal ordne opp i. Så det vi kan gjøre er å ikke sitte og spinne oppå der. Du så det, ja? Ja. Du gikk rundt deg selv. Så det vi kan gjøre i dag, det var jo ikke slik, woff. Kjempebra gjennomgang til sist gang, så det vi kan gjøre nå, bør ikke kjøre i starten. Vi kan ta en liten gåtur. Og så kan vi bare ta en liten titt, ordentlig gjennom. Fordi at nå er dette her vårt, da. Og her, vet du, Kevin... Dette her gleder jeg meg til. Her skal vi få kyr. Jep. Fjom. Hva? Du skulle ha ut den, ja. Ja. Kjem ikke hakker vi her for det. Hva? Kevin! Du kjem ikke noe gulig. Ja, kyr. Så her har vi jo faktisk litt å legge an, da. Før vi kan ta en dyr. Masse plass. Jep. Og det vi må gjøre, noe som jeg vet står på agendaen, det er det at vi må få ordnet oss med mulighet for å kunne legge silo. Fordi at nå har vi muligheten kun til å lage silobunter. Jeg vil gjerne at vi skal kunne... Oi, du sitter i traktor i dag, ja. Ja, satt meg ned her. Ja.
Så jeg vil gjerne at vi skal kunne ordne slik at vi kan kjøre større siloandel i en slags silosak, da, og en nedstøfta inn, og ikke en sånn som står på bakken. Så hvis vi tar oss og loffa ned, så skal vi se. Det var her vi kom opp, ja, det var det. Og her, ja, bak der. Kan bare stå på her lyset her. For det jeg tenkte, vet du, hvis vi går borti her. Vi har jo litt gård og grunn her også. Jeg synes denne plassen her var litt dårlig, vet du. Ja, den var tøft den her. Hva er det til det nå? Jeg løper her. I don't see you there. Hva du, jeg så det ikke. Det jeg tenkte da, at vi kunne lage den siloen som er støyperne, er bak her. Hvis at de hadde fått fylt ut med jord borte gjennom og slike ting, så kunne de fått ned i bakken, og selvsagt tak over da. Så kunne de kjørt inn der og hentet silo, og så kan de ha silo rundt da. Ja, det må vi jo ha. Så det blir kult, det blir nice. Så påpeka Kevin at det er nok litt opprydding her, og det har han vel ganske rett i, for når vi kommer her så er det jo noe veldig trøngt da, for den buska her står jo egentlig veldig dumt til. Og litt annet, så vi kan jo egentlig felle deg busken vi vil og gjøre det så brett vi vil her. Og vi må jo ha ved. Det er jo en stor ting, så det kan hende da at vi tar og lager litt ved utover dette der og der da. Ja. Vi har noe her, men jeg vet ikke om det er noe fyring i fjøset. Mjølkerommet er noe slik noe kanskje? Det så ikke så veldig bra ut her heller, så det er jo rett. Ja. Og så kan det vel hende at vi vil ta noen busko her. Dette her bjørkebuskutten stod litt sporadisk, så vi får se hva vi gjør og rydder opp her. Så det er mye... Midt i hagen. Midt i hagen, sa jeg. Yes. Det er fullt av busk. Så det er mye vi kan ta ut det fremover nå. Og jeg tror nok da at vi vil prøve å anlegge en del til gårdsinntekten vår på det med skog. Det hadde vært trivelig til å kunne ha fått det. Ja, ja, ja. Det verste er våres, det har vi jo gått igjennom, så det er jo innenfor. Og her er det jo traktorutstyr og, ja. Men vi mangler litt utstyr da, Kevin. Ja, det vet jeg at vi gjør. Vi har jo ikke slåmaskin, det er nummer en. Og vi har ikke utstyr til å kunne vende fôret våres. Men vi har tydeligvis mye annet da. Vi har jo en pick-up-vogn. Vi kan pløye og styre og stelle, så det er jo greit. Men hva som stod bak på den ursussen, egentlig? Det vet ikke. Jeg skal ta en liten titt. Aha! Hva? Det er en slik en til å vende graset med, men ikke legge sammen. Åja. Så det er helt innover. Går det til det igjen, da? Ja, du ser meg nå. Du bare ser det ikke. Og du driver og springer i skogen, du. Nei. Jo, jeg ser det. Du sitter rett frem på der. Ja, her sitter jeg. Du var vanskelig å legge merke til i dag. Ja. Så det vi kan gjøre, jeg har fått høre da at det er en brukt forhandler her. Er det det? Yes. Så vi kan jo ta oss og sette oss i bilen. Så kan vi ta oss og reise opp din tur i dag. Vent på meg. Ja da, skal vi sette den i bilen nesten. Så kan man i hvert fall ta en titt på hvordan er det her, og om det eventuelt er slik at man kan få kjøpt noe ordre etter. Ja, kanskje det. Så da kan vi komme oss opp. Hvilken vei skal vi ha? Du skal kjøre ned og mot der vi kommer opp, og så skal du ta til høyre. Ok, få se hvordan det går da. Ja, det er ganske lett, for den er hit, og så er det første til høyre. Ja, ok. Og da er det bare å kjøre fremover og opp igjennom, så skal det være muligheter for å se det oppi der. Var ingen bil ute og kjørte? Det er bra. Oi, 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 oi. Nei, men. Den bilen min er ikke god å bruke, ass. Den var helt, ja, den akselerer så fælt at jeg får sladd, vet du. Fyttrakkeren. Ja, der ser jeg så vidt at det er et bygg fremme her. Det er nok inn bort på der. Ja vel. Oi, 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 oi. Er det ikke lenger fremme? Skal jeg lenger fremme? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke kjent det her. Jo da, det er lenger fremme. Jeg fikk en sånn mega-legg her, skjønner du. Og du gjorde det, du, ja. Jeg kjører forbi, så kan du bare følge meg.
Follow me. Ja, så her. Jeg visste det var noe. Her er det, vet du. Kjem du forbi da i 200. Må ikke kjøre så fort inn her da. Tilfelle eieren til å kjappa er her. Ja. Ja, må passe deg ut. Ellers kjører jeg den i. Oi, så tøft. Sånn. Så her, ja. Her er det jo brukt... Her er det brukt ponse, eller er det utleie ponse? Hvor er i all verdens land og rike dette? Det er i hvert fall en maskin. Lastebil, står det der, da. Hæ? Rett frem her. Der? Hva er det for noe? Er det en tater, da? Nei, er det en mann? Nei, det er en tater, da. Tatera. Tatera. Seksjurstrekk, sikkert. Her, vet du, er det jo faktisk slåmaskin, da. Men vi har jo ikke stor nok traktor til å dra butterfly oppsett, men det er, oi, det er frontmaskinen her. Kanskje det er noe du kan skaffe oss? Ja. Det hadde vært fint om det egentlig hadde hatt deg bakmontert som ikke hadde vært så stor. Ja. Fordi at dette der blir veldig massivt på disse små traktorene våre. For vi... Ja. Jeg tror han står og ser på oss i vinduet der borte. Men det er bare greit, det. Men ja, det gjør ikke noe. Nei, nei. Han kan bare stå der og se han. Hello! Gå og vinke til en. Maren. Han vinket ja. Tilbake. Så her inne har han traktor utstyr. Oi, se her. Ja. Valter. Men bare går inn en tur med deg oppe her, så. Så her. Hei, hei. Her er det jo alt mulig rart, da. Vinsj, kløyv. Oi, se her, da. Jeg visste at dette her var noe du kom til å titte på. Kubota. Ah. L3901. Ja. Jeg måtte bare prøve å sitte den litt. Oi, den var svær. Her inne var det fint, Kevin. Her, ja. Inne i traktoren. Og inne der, ja. Jeg kan se her. Dette her er jo faktisk så det går an til å slå plen og slik nå, da. Og så Valtra. Se på den, du. Ja, jeg så det. Valtra A114, ja. Ja, hvor ser du det? Står under høyre fremlykta her. Ja. Ja. Ja, der, ja. Nice. Dette var det mye all right. Får se litt mer ute, da. Du får ha døra når du kommer, du og Kevin. Ja. Tøft. Men vi får ta oss og prate med han ved en annen begivenhet, og så får vi prøve oss å få oppover noe mindre bakmontert slåmaskinsutstyr. Hvis at det er noe oi, han kan skaffe. Ja. Han har tydeligvis meint at han skal begynne med å ta inn mykja, se på alle de plassene her. Jeg ser det. Og her er det jo tømmerutstyr, tømmerhenger, lastbærer, ikke minst. Kunne ha gjort med alt der, han driver polert opp alt og slik, så det ser nytt ut. Kanskje. Det må jo ha vært det hvis du ser på det. Jeg ser jo da at det er litt brukt her, da. Det er noen riper og noen skrammer og slik, men herregud da. Det er jo når den først setter opp i maskineriet da, og ser hvor mange timer det har gått, det er da den ser om det er veldig brukt. Ja. Men dette her var jo kjempetopp. Dette her er jo en gylden gruve, da. Jep, det er det. Superb. Men, nå tror du da at vi skal komme oss ned i byen. Fordi at man lytter å begynne å sette i gang noen papirmøller. Det kan ikke settes ut. Slik at man kan bare få lov til å bli kvitt den der gamle gården vår, og at ting ordner seg. Jep. Det er greit. Må du vente litt på meg, ja. Jeg har den der bilen som akselerer så voldsomt hardt. Han er livsfarlig ut og kryss, for at du trør så vidt på gassen, så bare pjum! Yeah. Åja, det går såpass fælt frem her. Vet du hvor alle disse her kontorene er hen? Ja, det gjør jeg. Faktisk. Da må du vente på meg. Ja vel. Jeg har null sjans, vet du, til å finne rett. Der er du, ja. Ja. Det er ikke så langt, tror jeg, nå. Var det inn nede på der? Nei. Er den nede her, kanskje?
Gode bremser er det på den i hvert fall. Tror ikke det var ned, faktisk. Nei, dette er du som vet, så da er jeg bare følger deg. Skal vi se her da. Det var hus med vinterhag. Det var veldig fint. Nei, vi har kjørt feil. Ok. Fordi, oi, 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 det blir veldig ålreit å få skrevet den gården over på huset, altså. Og så er jeg spent på hvor mye penger vi blir sittet natt med. Det ble det store spørsmålet, egentlig. Innen bak her er det. Det finner han. Butikken nesten. Ja, men det er greit. Hva så? Ryggen her, da. Sånn. Det er inn døra foran her. Ah, så du ikke meg, ja? Inn døra foran der, ja. Nei, jeg så ikke det. Ja. Rygget du inn baki der? Ja, jeg skal inn døra her, jeg vet. Sånn, jeg bare parker det her. Der, ja. Her er du. Inn her skal vi. Ja. Inn her, ja. Ja, men da skal jeg og Kevin komme oss inn, og så skal vi få ordnet med litt papir og styr og stell, og så sjåes vi om ett sekund. Der, da. Oi! Du, ikke sitt på søppelkassa da. Kom ned. Ja, men jeg slapp av mens du... Nei, men åh, du var inne så lenge. Ja, men du sliter meg. Sitt oppå der. Da er det gjort da. Da har vi betalt gården med tilhørende utstyr. Yes. Så da sitter man at man faktisk er bortimot 1 000 000 selv. Det var en veldig dyr gård det her. Ja, men det som er da at den 1 000 000 skal vi jo bruke til å kjøpe oss flere jordo til det vi trenger. For at gården har jo en del, men det kan hende vi trenger litt mer jordo. Og så er det dette med å kjøpe utstyr da. Ja, ja, vi må jo det. Og denne gangen her så er det jo at man blir løpende å kjøpe brukt utstyr, og det er jo en stor fordel. Ja, jeg vet. Det, Stairo. Din fis. Takk. Men da kan vi komme oss opp at hjemme, så kan vi ta en endelig avgjørelse på alt. Så tenker jeg da at vi planlegger at vi på neste episode får reist oss og kjøpt det vi mangler til utstyr. Ja, det, ja, kanskje det. For da kan vi starte med å slå litt på, kanskje på neste episode. Å, herregud, den bilen altså. Han braker og går det noe så fryktelig. Ja, det er forferdelig. Jeg har ikke muligheten til å holde styringen på når den her akselerer. Det er bare, fup, så går det bare ut. Sann, vet du. Er du fremme alt, du da? Ja, ja, ja. Ja, du kjørte akkurat inn porten, da. Ja, men nå. Jeg så det, ja. Såg det jo jeg, da. Skal ha den her porten, ja. Gjør det, du. Sånn. Det er bare vært en vane, det der med å ha porten. Det blir ikke rart heller at det er blitt en vane. Her kommer du, ja. Oi! Her kommer jeg. Kjørt. Tenkte jeg skal rygge bilen min inn i. Går det her bra, da? Dette går bra. Han har ikke så kjempeakselerasjon bakover sånn her fremover denne bilen. Nei, heldigvis. Fløy inn i porten nå. At det der er så tungvint, det. At det er helt på trynet. Skal du ha bilen din ute, du vel? Ja. Det er nesten som om å noter i boka, at i dag så ville Kevin ha bilen sin ute. Ja vel. Du som har vært løkt i den, nei, må ha bilen min inn. Ja, ja, ja. Men, da kan vi ta oss og gå ned. Litt gå gjennom utstyret bort og se at alt faktisk startet og går, da. Så jeg vet ikke om du har lyst til å starte oppe på loven med Seitoren og Ursusene, så kan jeg sjekke med den Seitoren borti her. Ja, det vil jeg. Yes! Ja, så ja. Aha! Fikk du lyd om noe til det? Ursusene i hvert fall. Det er ganske grom lyd i den traktoren. Oi, oi, oi! Ha! Seitoren startet, null problem. Oi, så tøft den var. Og så på den sektoren jeg fant frem her, er takluk og greier. Er det det? Ja, ja. Hello! Hello! Så der ja, den traktoren der fungerer. Den er så fin den der.
bakhjulstrekker og greier. Jeg tror det er isekontroll på den traktoren der. Oi! Er det det? Hvis du trykker inn space-knappen, så skal du få opp noen ting du kan bruke. Ja, det gjør jeg. Kan du ha opp takluker og gjøre akkurat som du vil. Men skal man ha det slik at man har traktor, at man på låven og utstyret borti der, eller? Ja, det kan vi godt ha. For da kan man ta og kjøre ut det utstyret. Kan man starte litt mildt i dag med å flytte noen utstyr og slik, og så kan man få starte ordentlig på neste episode. For det er jo litt å gå gjennom her, da. Jep. Må se. Sånn. Denne gangen her så bruker vi HM-rammer og slik, så da er det lettere for å koble utstyr på i stedet for den å måtte gå ut hele tiden. Så det skal bli litt ordentlig å prøve fremover og sjekke ut hvordan det fungerer. Ja. Sånn, skal vi se. Og så er det å prøve å sette utstyret litt ordentlig inn her, da, som ikke blokker andre utstyr som hele tiden har flyttet på ting. Det er kanskje smart. Sånn. Jeg likte den Saturn her, da. Den synes jeg var jo toppers. Likte U-sjusen best, jeg tror jeg. Ja, men det er bra, det. Ja. Det var nei, men ikke mye med har her, altså. Herregud, hvordan er det den personen som har hatt dette her før hus og drevet den gården sin, da? Kanskje han har solgt noe, jeg vet ikke. Ja, det kan hende det, at han har dratt mest mulig utnyttet togården. Kanskje. Jeg hørte i den der urshusen din, herregud, og det brommer i den traktoren. Går du med den greipa en til skuffa? Ja, jeg kan prøve det. Ta den. Yay. Nei, dette her er bare toppers. Dette her skal bli morosomt fremover, altså. Men så ble det jagget med overgang i forhold til hvor jeg vant med, så det kan vel hende da at det blir litt slik tungvint i starten med å gå ifra liksom toppkvalitetsutstyr da, og så ned på alt dette her som er litt rann eldre. Ja, men det går fint det også. Ja da, det tror jeg nok at det gjør. Hvor er det igjen da? Bort på her. Ta stopp da. Og ta et bilde til han, Kevin og Ursus. Du liker å ta bilder av meg med maskiner. Ja, jeg synes det er moro. Ja. Kjør VR. Hehehe. Wait. Herregud, og du kjører. Vi må se der. Vi har jo muligheten til mye oppe her, da. Her er sofa. Det var det første du så. Her har vi jo muligheten til for eksempel å lagre bunter med. Ja, det har vi. Det er mye vi kan gjøre oppå her. Men jeg lurer på det, skulle... Det var feil trøpp. Skulle det være vasket her? Hvertfall ute her. Før vi tar imot dyr. Jeg tenkte på inne her. Ja. Jeg kan komme inn og se her. Det ligger noen gammel halm der, i hvert fall. Ja, jeg bare tenker om man skulle vaske litt slik vegger og tak og foringstrau og sånn, jo, kanskje det. For da er det jo at man skulle ha fått inn høytrykksspyler, da. Oi, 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 og veggen vår ser ut her. Dette kommer aldri til å få til, vet du. Nei, det er gammel hos en mugg. Ja, det er jo rett og slett... det er jo rett og slett møkk. Ja, det er det. Men det jeg skulle til å si i starten, vi har jo litt rande peng, da. Og hvis vi skal begynne med dyr, så er vi i den forstand at vi har alt unntatt vassvogn. Stemmer det? Slåmaskin? Ja. Ja, vi har den til å kunne blande mat, Silo King. Og så har vi pick-up-vogn, og så har vi den riva. Vi mangler den riva til å ranke sammen og slåmaskin. Ja, ok. Men vi kunne jo for eksempel kjøpt oss en vassvogn, for det er jo ikke dyr å køste den ny. Nei.
Skal vi se her. Hva er egentlig prisen på det? Hvis jeg går inn her og ser. Det koster 9000 kroner. Oh, ja. Så det er vel ikke så veldig mye å tenke på det, er det det, Kevin? Nei, jeg tror du tar den ned. Det tror jeg med. Er det du som vil kjøre traktoren ned og hente den, eller? Ja, det vil jeg veldig gjerne. Vil du kjøre Ursus, du? Ja, du visste det da, ja. Ja, da. Ja, men da er det bare å reise ned på butikken og hente den. Fint. Jeg er på vei. Måtte se du reise her. Voldsomt fin traktor. Ha det. Ha det. Kjør forsiktig. Ja da. Men mens Kevin Nest henter seg i bassvogn, så tror jeg da at jeg skal få funnet fram om det er noen høytrykksspyler her. For jeg er litt usikker på om det faktisk eksisterer her, en god dealen er der. For da mens han er borte, så kunne jeg ha tatt fram den, begynt å spyle, og fått vaska litt slik at de kan egentlig begynne å ta imot dyr når som helst. Så da sjåast vi om ett sekund. Sånn! Nå har jeg fått funnet, det var høytrykksspyler her, så nå har jeg begynt å vaske smått inni fjøset her. Fordi at det er veldig kjekt å få vaska til vi skal ha en kyr her. Slik at det ikke er kyr og kommer inn i gammel smittekilde, for det er jo utrivelige greier da. Så da er det greit å gjøre det ordentlig denne gangen her, og gjøre det rent før det skal komme. Så når Kevin kommer opp datt, så får han... Ja, han kan få være den som skal tømme gammel helden, tror jeg. Er du her nå? Ja, jeg så bare en støvsky med vann her inne i fjøset. Så der, ja. Han klarte å dra den fint, eller? Ja, det gjorde han. Det er bra. Nå er jeg snart ferdig. Gjør taket. Jeg driver og trekker ferdig den halvdelen jeg gir her nå, så. Da tror jeg da at den høytrykksspyleren bare kan stå der den står i. Ja, samme for meg. Da må jeg bare vaske ut da for fjøset her, når man trenger å vaske litt. Jep. Vaske den der rampa med at det skal komme av dyr, slik at jeg slipper å gå i dritt. Var det rent nok, eller? I hvert fall en start. Jeg kom på deg at jeg må ha jo en maskineri til, jeg skal ta oss og springe og hente den, så hvis du vil spyle litt ekstra i mellomtiden, så kan du bare gjøre det. Greit. For nå bare springer jeg rett gjennom skogen her, det er jo rett bortbar. For det er maskinen man kan bruke den til å fjerne gammel helm og gammel dritt og alt som er gammelt. Så det burde jo være kurant maskinen å ha på laget. Fy for en vegg. Loddal 520. Dette var vel en JCB, var det ikke det vi sa? Jo. Kul sak. Jeg skal nesten vedde på at dette er slik maskin du kjent og liker å bruke. Kanskje? Ja, jeg tror ikke det. Litt spesiell sving på den, men ellers helt innenfor. Se vaskevindu. Det kan du gjøre. Jeg merker at de har flyttet, altså, fordi at de har flyttet lenger nordover, for her blir det tidligere mørkt enn det ble der med budde. Ja, og så blåser det mye her også. Ja, det gjør det. Her er du, ja. Hæ, der er du, ja. Klovnet ut. Ja. Oh, Jesus. Ja, fint. Denne her skal vi få god bruk for, altså, når det gjelder til dyra våre. Hei, du, det er her oppe døra mi. Nå ble det blaut med, Kevin. Ja, men det gjør ikke den. Å nei. Fjomp. Men forresten bra at vi hentet, for da kan den med stå her, fordi at her har vi... Nå har vi i den forstand at ifra huset vårt, så har vi full overblikk over fjøset. Og da er det jo greit hvis at vi plutselig skulle hatt noe problem, så ser vi til fjøset. Jep. Og da er det ingen som forstår det noe... Mye lys du har på, du da? Ja. Sånn. Kul maskin, da. Oi, oi, oi. Har du sett her, eller? Ja, jeg har sett på den. Her var det jo, denne her må det jo være en nyoverhalla motor på. Har du sett der? Tenkt over det?
Nei, det er ikke. Så du kommer hit og ser. Den motoren Kan der jeg gå var så langt? Det er langt, du. Den motoren der Oi! var strøken. Nå Nytt ble det gult. batteri er da. Ha-ha-ha, det var tøft. Den der var jo knallbra at man har fått tak i. Det var fint at vi fikk den med, og at ikke den der ble solgt, altså. Jeg tror den her er verdt mye penger. Jeg er i hvert fall slik som står nå, og jeg synes den var ganske grei og fin inni meg. Så lenge jeg ikke tipper med, så er det greit. Det skulle du ikke sagt, for nå jinxet du deg selv, vet du. Å nei. Nå skal vi alle sammen huske på det at nå skal vi Nei. følge ned til Kevin klarer å velte den der. Død! Jeg tror det gikk til en treige snegle. Du er en skikkelig fis, altså. Og så har jeg lyst til det med at vi skal sette opp noe lys her. Fått, Ja, det må vi jo etter hvert. ja, fått tak i noen som kunne ha gravd litt eller annet høl i bakken, og så fått sette opp noen ja, lampo her til et eller annet slag. For det var veldig mørkt her. Ja, hva? Jeg løpte inn i skjeven, jeg. Dreng min i der, ja. Jeg vil ikke vite det selv. Nei, det skjønner jeg, gutt. Ja, som vi har vel nå hatt en dag da, med litt kjapp gjennomgang til Kevin. Ting og sang. Selvsagt så kunne jeg egentlig gutt ha tenkt meg at vi hadde fått gjort litt i dag, men de kan alle skjønne jo det at dette som har fått fatt i en ny plass, så er det papirer og styr og stell som må gjøre den. Og det har vi jo faktisk fått ordnet. Du, don't step on my head, please. Det var så fin flat å stå på. Ja, det var det, ja. Se her, da. Den utsikten. Ja, hvis du ser opp, så. Ser opp? Er det så liten? Kevin! Står på bordet. Du, pass på noen så du ikke knekter. Jeg lurer på, hvis vi går ned, at... ja da, ifra Stogo har fin utsikt, også på kjøkkenet. Ja, kjøkkenet er litt sånn, men du driver på veggen. Haha, se loven herifra, vet du. Det lover bra. Men, jeg skal bare låse. Haha! For det er noe jeg har lært at vi skal gjøre. Ja, jeg hører det, din fin. Sånn. Har du låst den bakerste døra, eller? Jeg tror ikke jeg har rørt den engang hele dagen. Du, se her, nå er dørene brune igjen. Det er forskjellige dører fra forskjellige steder. Nei, men du, så her. Jesus, så fett. Det er skygge da, vet du. Ja. Nå har jeg låst alle dører og porter og slik. Det er bare vært en vane at vi gjør det. Så det. Nei, men grei oppstart. Vi har i hvert fall lagt litt fremtidsplaner. Neste gang så skal vi ta oss og reise opp at, til den bruktforhandleren. Fikk du egentlig med deg hvor den heter du? Jeg står ikke noe skilt, jeg sa nei. Ikke enda, i hvert fall. Vi får reise opp, og så får vi se om kanskje vi får prate med han figuren, for han var veldig stille i dag. Ja. Og så får vi prate med han, for jeg håper at han driver for inn utstyr da. Så kanskje det står litt der og venter på oss neste gang. Hvem vet. Og kanskje vi får det til en trivelig pris. Det spørs på hva han synes om mus da. Ja, for dette går jo bra. Det var ordspillet sitt. Nei, men jeg, i hvert fall, jeg gleder meg kjempe mye til oppstart. Det håper jeg du må gjøre, Kevin. Ja, det gjør jeg. Og så håper jeg meg selvsagt at dikkene, det er jo dikkene vi håper at det liker da, at de har kommet til en plass det er mindre, og ja, kan bruke gammelt utstyr, ikke nytt. Hva er du driver med her? Yes, det er det jeg liker best. Det er bra. Hæ? Du driver og fjaser. Ja. Yes, nei, men da skal vi ikke sette ut tida mer enn vi har gjort i dag, så da tror jeg da at Kevin skal få takke for seg først. Ha det bra. Yes, yes. Frem til neste gang sier takk for i dag, og så se oss med nå. Ha det bra.